Du kan jo... Ok, du vil ikke bli. Du svømmer jo bare. Oi, steke! Nei, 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 nei! Pass dere, pass dere, pass dere, pass deg, pass deg, pass deg! Herregud, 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 herregud! Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag folkens tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er tilbake på Zone-serveren. Jeg er eneste som er på akkurat nå, men jeg tror kanskje en eller annen YouTuber kommer innom etter hvert her nå. Men yes, vi er som sagt tilbake. Det i forrige episode så tok vi og fiksa den med den her. Vi var også i en desert biome og fant i sand. Så det er supert, så nå er vi igjen her ferdig. Det så veldig bra, i alle fall ovenifra. Jeg gjorde det, det så veldig fint ut, så jeg gleder meg virkelig til å fjerne mesteparten av trærne som er over her, og lage masse hus og diverse. Men i uansett, i denne videoen her, så tror jeg nok vi skal fokusere litt mer på mat. Sånn at hvete, det er jo det vi bruker som inntekten, eller som kilden til mat, så akkurat nå. Det er det vi bruker. Men jeg ønsker så gjerne at vi kan ha... litt mer mat, som for eksempel hvis vi kan få tak i noen steaks, eller noen biff, eller et eller annet. Så det jeg tenker å utvide rommet her, det som er inn her, og lage en kufarm. Så jeg har skikket litt på han Mumbo Jumbo-fyren, og han har vist meg en veldig fin og kul farm, som jeg da tenker jeg skal da lage inn på rommet her. Så det første jeg gjør er å bare... hule til det her. Jeg bare tar ut det som skal ut av rommet her nå. Så jeg tar og lager meg en spade, så det går litt raskere. Jeg skal også hente meg noen torches, så jeg kan virkelig se noe inne her. Skal vi se her nå, der er torchene mine. Og så er det en del andre ting jeg trenger etter hvert. Så det er herlig. Åh, vet du, jeg gleder meg virkelig. Det er så mye ting som skjer på zonen akkurat nå, og det er så mye ting jeg bare gleder meg til. Det er så mye at jeg bare liksom, I can't wait anymore. Jeg kan ikke vente, det er liksom... Nå skjer det mye kult. Så skal vi se her nå. Jeg tenker det at jeg skal gå ned her sånn. Ikke så veldig langt ned, men sånn at jeg... For alt det her er jo bygd opp av... alt det her er faktisk bygd opp av slabs, faktisk. Så tenker jeg å ha en liten sånn nedtrekk her. Eller en liten sånn liten trapp ned her nå. Du ser jo at det er bare slabs, sånn sett. Det er nesten bare slabs, det er det. Så jeg tenker å ha det, og tenker å begynne på den farmen cirka. Skal vi se her nå, det blir litt vanskelig å tenke her, men den skal være 3-4, den skal være litt høy. Den skal den så absolutt. Så jeg tenker at jeg må begynne på rundt her kanskje. Rundt i det duren her må jeg rett og slett gjøre. Sånn, der. Og så tenker jeg, akkurat for nå tenker jeg å ha den sånn her, eller litt videre. Vi får se. Så skjønner jeg, 1, 2, 3. Da den er 2, 4, 5. Hvis jeg tar den en lenger ut nå, så går det bra. For da skjer det, da kan jeg sentrere det i alle fall. Da kan jeg sentrere det. Men jeg kan også ta den, for den skal være 4 lenger bakover. Det er den ikke akkurat nå. Nå er den 1, 2, 3, død. Så den må litt lenger bak. Skal vi se her nå. Ønsker jeg å gjøre sånn her sånn? Nei, vet du. Vi finner det her ut etterpå. Akkurat nå så ønsker jeg å ha den her. Kanskje jeg skal ha... Hvis jeg gjør sånn, skal jeg se... Nå skal jeg hente noe mer sprus. Hvor har vi sprusbud? Det er vi der. Hvor er vi der? Det er herlig. Har vi noe mer slabs? Det hadde vi ikke. Da tar vi og lager det. Så vi er giret på sånn. Så jeg kan heller ta oss og gjøre sånn her. Der og der. Så kan jeg for eksempel sette opp et eller annet. Jeg er litt usikker her. Kanskje jeg kan sette opp en... Hvis jeg bare ikke bryr meg om den her, og bare setter opp dørt her igjen, sånn. Så skjer det titt ut. Da skjer det titt ut. Ok, hvis... Ok, skjønner jeg. 2, 3. Sette den... Nei, det blir feil det jo. Vel da, hvis jeg setter den her nå. For da, i alle fall, da kan jeg ta og sette spruce her. Og to av den her. Og ta den en opp. Ta to der. Wow, det blir feil. Jeg vil ikke at det skal være sånn her. I don't want it to be like that. Jeg vil ikke det. Jeg vil at liksom det skal bare passe bra, rett og slett. Så er det akkurat en for lite også. En stair for lite. Søren nå, det der var titt. Det der var kjempetitt. Jeg som hadde så lyst til det der.
Nei, vet du, sånn, herlig, ser mye bedre ut, det gjør det. Jeg skulle gjerne ha den tredje her, men hvis det skulle skje 1, 2, 3, 4, så blir det liksom ikke den senteren, det bare, åh, det så teit, hvorfor er det sånn her? Nei! Hvorfor er det sånn her? Vet du, jeg må liksom bare ha sånn her, samtidig som jeg ikke vil ha sånn her. Det her en seriøs struggle, ass, det her ikke artig. Ok, vet du, jeg får finne ut etterpå. Jeg får ta oss og gjøre det. Akkurat nå så skal jeg prøve å komme til Nether. Og, nei, sant, ja. Jeg kan jo ikke komme til Nether herifra, for da mistet jeg jo plassen min. Eller da finner jeg tilbake igjen. Ok, vet du, hva vi gjør? Ok, skal vi se. Vi må ta og lage oss uten stil. Vi har det, den har vi der, for jeg har tent på portalen. Men går vi ned i portalen her nå, så kommer vi i en annen plass. Og det er ikke jeg så super gira på. Jeg er ikke gira på å komme en annen plass. Jeg vil bare, rett og slett, bare komme tilbake igjen, så vi har en egen portal frem og tilbake. Ikke så gir jeg på å komme noen plass hvor jeg egentlig ikke hører hjemme etter. Så derfor må jeg bare ta og faktisk ta vekk alle mobsiden her, og så må jeg sette opp portalen på nytt. Så akkurat nå, midlertidlig, så blir nederportalen vår plassert her. Kanskje jeg tar og plasserer den inn i den fjellet her, eller den dalen her nå. Det kan godt være, vi får se, men i alle fall så står den her midlertidig, som ikke er så veldig synlig. Men den er grei. Skal vi se hvor vi havner den, og vi havner sikkert på samme plass som vi gjorde, det gjør vi, vet du. Men jeg er mest gira på å se hvor vi kommer hvis vi går tilbake, og vi kommer sikkert til en annen plass, vi gjør det. Faktisk for meg så har jeg skrevet opp koordinatene til en ny person, og ja, vi kommer tilbake her, vi gjør det. Dette er det Truls som har ordnet. Community mine, litt usikker på hva det er, men i alle fall vi har en mine her nå. Jeg har ikke lyst til å ødelegge den her, jeg har lyst til å ha en portal for meg selv. Men vi får se hvordan det går seg til, vi får se. I alle fall, vi skal bare ta og fokusere på å få quartz akkurat nå. Så vi får se hvor jeg kommer hvis jeg går bortover her nå. Det var da fryktelig hvor langt de har gravd seg unna også. Det var da ille hvor langt. Men i alle fall, jeg tror jeg i alle fall vet hvor jeg kommer hen hvis jeg ser nøye nok. Så ja, jeg vet hvor jeg kommer hen. I know where this go to, I know, for det jeg som har laget veien her, det jeg som har laget veien her. Wither-skletten, ok, kanskje ikke har fått noe skuld til å lage noen wither til noen beacon og slag. Oi, shit. Damn, this man is aggressive. Jeg er på døva nå. Jeg er på døva. Herre Jesus. Det trodde vi skulle gjøre igjen. Der er det i alle fall noe. Vet du, skal vi gjøre det? Skal vi prøve? Jeg skal i alle fall ha noen Magma Queen. Det er sikkert visst. Wow, du. Wow. Åh, nei! Hvorfor gjorde jeg der? Nei, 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 nei. Hvorfor gjorde jeg det der? Nei. Why? Fredrik, nei. Du er så... Hvorfor, Fredrik? Hvorfor? Hvis jeg tar og setter meg på fyr da. De går jo ikke, vet du, for de... Nei, de bor jo her. De går jo... Fredrik, hvorfor gjorde du det der? Du er så... At det går an, ass. Det der var teit gjort av meg. Det der var super teit gjort, Fredrik. Hvem kommer vi til å ta inn? Ok, nå gjør det. Det der var teit, ass, Fredrik. Det der var teit. Det der skal jeg ikke gjøre, ser jeg bare. Du kan jo... Ok, du vil ikke brinne. Du svømmer jo... Oi! Stikke! Nei! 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 Pass deg! Herregud! Han er rask, vet du! Ok. Ok, vent da, jeg må bare... 1, 2, 3, 4, 5... Og ikke prøv å skyte meg! Ikke prøv! Han her er kjemperask, han her er jo liksom en Usain Bolt mini edition ting i dag. Ok, kom igjen da, kom igjen da. Wow, det er de her som skader masse, altså, det dør masse av dem her. Det er jeg sikker på. Altså, jeg er ikke så redd for dem her liksom, det er noe sikkert for. Men det er han der, han lille tullingen der jeg er redd for. Åh, herre Jesus, snakk om å få hjertet i halsen da, snakk om hjertet i halsen. Det er da jeg var skummelig greier. Plutselig så kom han til meg, jeg bare, what? What's happening, yo? Ok, men går det an til å gå ned under her, eller? Eller er det bare, sånn da, ok. Member Cream, kom her, kom hit. Det er at du fikk igjen, får vi noe mer nå, der.
Trenger vi også begynne, trenger vi litt sverd snart også. Men jeg drar ikke herifra uten en blazing mode, i alle fall, det gjør ikke jeg. Ok, jeg skal prøve å ta den her for å bare se om jeg får et hode eller noe sånt. Det så lite sjanse for at jeg får et hode. Men, jeg, altså, det bedre enn ikke prøve. Skal vi se her nå. Jeg må... Der! Jeg fikk et hode! Ja! Jeg fikk et hode! Det jeg sier. Det så lite sjanse på å få et hode, men det bedre enn å ikke prøve. Nå har vi to igjen. To igjen, så kan vi lage en wither. To igjen. To hode igjen, så kan vi lage en wither. Kryss i margen, kryss i margen. Dette er så bra. Dette er så bra at det skjer noe igjen. Ikke begynne å synge. Ok, yes. Skal vi se nå. Beklager for at det der gjør vondt å gjøre noe. Beklager veldig mye for det. Men, oi. Du, piss. Du, hold litt tilbake, mann. Jeg skal ha litt mer Marvel Cream. Jeg skal ha det. Du får bare gi meg til meg nå. Bare hand it over, skal jeg bare si. Bare gi det til meg. Wop. Tar jeg dere. Skal vi se, tar jeg flere folk hvis jeg bare gjør sånn her? Å, søren, ja visst, det gjør jeg det. De er sikkert, Mojang er sikkert bare sånn, ok, oppdaten her blir sikkert dårlig uansett. De kommer ikke til å like en for at det er PvP-tingen her. Men bare sånn, kanskje jeg kan slå ut tre mobs i stedet for. Bare, da vil de like igjen. Ja, kanskje det. Kanskje det, du. Vet du, her spawnet det fryktelig mange Withers. Witherskelettens. Åh, nei, der er sverdmøte. Og jeg fikk kull. Ikke nok bare fikk kull, men... Det er 9 attack damage her nå, det er ganske masse. Jeg hører at dere sier det i kommentarfeltet, at øks slår... Gir liksom mer damage. Så jeg får prøve meg frem. Jeg får gjøre det. Skal vi se. Men det er lenger sånn tid til å recharge. Jeg må virkelig gå på, skal vi se, kontroller. Skal vi se her da. Jeg husker ikke hvor du gjorde veldig langt, ja. Skal vi se her da. Der. View settings. Attack in the cover. Crosshair. Under der. Der vet du, sånn. For da ser vi hvor lang tid det tar for en recharge, synes jeg. Så at vi kan slå igjen. Så vi timer det perfekt, så vi får gjøre mest mulig skade. Blaze spawner er her, det er herlig at det er. Da vet jeg hvor jeg kan komme tilbake. Jeg er ikke sikker på om andre folk fra zonen har vært her, men det ser veldig ut som de ikke har det. Jo, de har vært det. Her ser du jo... Hva er det her for noe egentlig? Er det Blaze fra dem der, kanskje? De har vært der. Jeg skulle akkurat si at de kanskje ikke har vært der, men de har sikkert vært det. De har sikkert vært det. Skal vi se nå. Sånn, der, det er en blaze flammer her, vet du. Det er det, så absolutt. Men hvordan fungerer den her da? Oi, den her går jo langt ned, og hvordan fungerer den? Får jeg... Ok, jeg må ta den, kanskje? Ja, ok. Skal vi se, står vi her da, sånn, så gjør vi sånn her. Tar den, nei, jeg tar ikke den nå, ikke jeg. Sånn. Der, vet du. Huh. Det er det. Og så, der fikk jeg blitt slått. Herlig. Ok, nå tar vi det. Har de noe annet? Her er en breaking white shell, faktisk. Et skjold. Det vet jeg prøvde det nå. Ok. De har veldig mye rart her også. De har det. Veldig mye rart og veldig mye bra. Jeg skal bare ha noen blazing rods, da. Det er egentlig at jeg skal ha, men det her var jo egentlig genialt, da. Det her var jo egentlig genialt. Kjenner de en etter en, og så tar de, og så får du levela. Genialt. Her tror jeg skal stå mer, altså. Men hvilke portal er det den går til? Hvilke portal er det den går til? Så da er vi tilbake med en ny skjorte, og som dere sikkert ser, så er vi ikke tilbake i Blaze Roden, farmen, men vi er tilbake til plassen der hvor Mathias bor. Siden det at jeg har nå nok levela til å enchante pickaxe min, men jeg hadde, eller fant dessverre ingen lapis, lapis lazuli. Så jeg måtte dra og finne det. Så jeg havnet opp her. Jeg har faktisk aldri vært til Mathias før også, så det ser ganske fint ut til Mathias. Jeg digger landskapet og digger hvordan han gjort det. Var det veien her? Det var sikkert veien her, vet du. Nå husker ikke jeg så veldig godt på hvilken vei det var. Hva? Nei, det kan ikke være veien her. Vet du, jeg husker ikke. Nå husker ikke jeg hvor det kom fra. Jo, det var veien her, vet du. Jeg husker ikke hvilken vei jeg kom fra. Helt glemsk, vet du. Helt glemsk. Skal vi se, jeg kom sikkert derifra å gjøre, tenker jeg meg.
For jeg husker at jeg så den der. Den der husker jeg. Og ja, det her kommer fra, det her kommer jeg fra. Ok, nå husker jeg det, vet du. Nå husker jeg det. Supert. Så da skal jeg bare ta og så returnere tilbake til Blazehold Farmen. Han har gravet seg, eller han har plassert nederportalen sin litt lenger unna. Dere ser den her nå. Dere ser den der. Så når jeg kommer til nedover, så bare, what, hvor er jeg nå? Dette er jo ikke absolutt den plassen jeg ønsker å være på. Så det blir egentlig supert. Jeg tenker at det her blir en ganske kul og fin recording. Så vi er tilbake her nå, og så må vi gå den lange veien bort dit, Blazehold Farmen. Så we're back in any kind of seconds right now. Alright, så jeg håper ikke den gasen her skyter oss akkurat nå. Jeg håper ikke det, bare ignorer meg, eller bare fly under bakken, eller hva den gjør meg. Ikke bare, ikke skyte hit. Oh damn, vi bare springer nå. Oh shit. Ok, herlig. Da vet du, da kan vi enchante. Vær snill, se at du får noe bra. Åh, jeg får faktisk FS. Åh, jeg fikk Siltouch. Åh, det er jo egentlig ganske bra da. Det er jo ganske bra. Skal vi se om jeg har dem noe annet. Har dem noe iron, eller noe lignende som jeg kan låne akkurat nå. Kanskje, jeg kan ikke ta noe herifra, du kan ikke ta noe herifra heller. De har ingenting å klone, jeg kan bruke gullet mitt, det kan jeg gjøre. Her har de Blaze Rod og Netherbrick, skal vi se her nå. Jeg kan ta og enchante en gull pickaxe. Det er veldig dumt at jeg tar gull til det her, men shit jeg. Jeg trenger bare så gjerne en pickaxe akkurat nå, at dere aner ikke. Jeg vil bare ha en pickaxe. Jeg trenger en pickaxe. Jeg trenger en bra pickaxe også. Så det som mangler nå, det er en skikkelig dramatisk rommel, for nå ønsker jeg å få Fortune 3, men jeg fikk 2! Ok, vet du, det er bedre enn ingenting, det er det. Det er bedre at vi ikke får Fortune helt tatt, men vi fikk det, så det er super. Skal ta alle Blaze Roads som var der, skal ta det her ut, skal ta og sette tilbake sverdet, skal gi dem, skal se hva skal hjem, skal Golden Nuggets, Rotten Flesh, ting som jeg basically ikke trenger. Resten trenger jeg, og da vet du, da kan vi begynne å mine. Oh shit, her er det fast, vet du. Her er det fast. Oi, ok, vet du, vi bare spring. Åh, be om. Vi bare spring, kom igjen. Ta deg, før du tar meg, skulle du si. Ok, nei, herlig, da kan vi begynne å mine quartz. Da kan vi endelig begynne å mine quartzen som er borte her. Først da, det var gullfikke pickaxe med Fortune 2. Det er supert, så skal vi ta og ta dem her nå til vi får rundt en stack. Oi, herregud, den her kan ta 32, det her går ikke, det her holder jo ikke, den er snart ødelagt jo. Jeg har tatt en gang, tatt 14 stykker. Åh, det her går ikke, det her går absolutt ikke. Jeg kan mine 32 av dem her, jeg kan mine en halv stack med quartz, that's it. Jeg kan ikke mine noe mer. Men kanskje, hvis jeg bruker... Vi får se, det kan være at jeg kan akkurat få nok quartz til å lage maskiner. For jeg er supergira på å lage den maskinen akkurat nå, i quartz. Jeg er ikke bestemt meg for å lage den i noe annet. Jeg er fast bestemt på at jeg skal lage den i quartz, det er jeg. Skal vi se her nå, vi har en sekk allerede nå, det er herlig. Den er over halvparten ødelagt. Nå begynner vi å få en halv sekk, vi klarer ikke å fullføre. Vi klarer i alle fall en halv stack, det tror jeg. 16 stykker, kanskje en halv stack med quartz. Vi får se. Åh, det er så gud. Jeg er så spent. Vi i alle fall må klare. Vi må bare klare å få i alle fall en stack til. Det klarer vi. Herlig. Så, yes da. Skal vi se her nå. Skal ta oss og avlaste litt ting her nå. Ikke det jeg skal bruke, men det jeg har... fått med meg, sånn, og da skal jeg i hvert fall begynne å sette opp. Jeg trenger også litt glass, så hvis jeg har noen litt sand her nå, tar jeg kanskje en halv sekk, trenger ikke så veldig mye glass der, og så må jeg også lage en hopper, for all del, det må jeg gjøre. Jeg må også ta og lage, smelte litt sten, så jeg får en del andre ting. Skal vi se nå, jeg har veldig mye blazing rod, som er plassert der. Skal ta og bruke dem litt annet, for jeg trenger en del ting. Vi kan ta den kobbesånden her, sånn, så trenger jeg også en kiste, det må jeg lage. Sånn, og så får jeg nok bruke dette her ironet. Sånn, hopper. Trenger jeg enda en kiste, jeg glemte av det. Så det skjer, så du ser litt hvordan det går. Tre, herlig, da har vi i alle fall det halve vinduet. Ok, skal vi se her nå. Vi lager en 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja, det blir sånn her.
Det blir at på den siden her så skal det komme en kiste med en hopper som skal være tilkoblet her. Så oppå her skal være en slab. Her trenger jeg tre. Og så, ja, jeg må opp her, og det kanskje hvor langt kan jeg grave meg opp her, tror jeg? Det et stort spørsmål. Her går jeg sikkert... Nei, ok, vi kan grave oss en til. Her går den ikke lenger. Her må jeg bare blokke for jeg ønsker ikke å ødelegge så masse. Av alt det der. Men jeg kan... Ok, der kan jeg ikke grave. Men her kan jeg grave. Sånn. Vi bare prøver å få den opp til limiten. Vi prøver å grave oss opp til limiten, så vi ikke kan grave mer. 1, 2, 3. 2, 2, 3. Sånn, supert. Vi må også kanskje ha litt tilgang til baksiden her også. Her kan jeg ikke dra mer heller. Så det var, ja, det er veldig limited med plass. Det er ikke all verdens med plass. Du ser det. Litt mer glass, det er supert. Vi trenger også litt dispensere, som jeg selvfølgelig ikke husker hvordan jeg lager. Det er tipptopp, altså. Det er så bra. Jeg er jo ikke forberedt på noe egentlig, men det går litt underveis. Skal se nå. Jeg skal ta og lage, jeg må lage to buer. Spørsmålet om jeg har nok string, jeg trenger sikkert 6 string på, for det. Nei, jeg har en bue her, så det går fint. Litt redstone trenger jeg. Så får vi se om vi får lagd den nå. Kan lagde jeg en hopper nå igjen da? Nei, men en dispenser. Hvis jeg tar cobblestone da, kanskje jeg var med cobblestone. Gjør sånn, der. Ok, kanskje redstone var under. Her vet du, her er en dispenser. Det er sånn du lager en dispenser, vet du. Sånn, og da får jeg... Ok, så det må være reparert den, ja. Det må være reparert, og da trenger jeg sikkert en string til, og det har jeg jo ikke. For å lage en ny bue. Se over nå, da. Er det en eller annen spider her, eller? Er det en edderkopp? En av plassen? Åh, det er skipt. Jeg kastet jo fra meg en, vet du. Og jeg må virkelig ikke begynne å kaste fra meg ting. Jeg må virkelig bare spare og ta med meg absolutt alt sammen, for det her går ikke. Jeg må virkelig ta og ikke kaste ting, for det her går ikke. Det er ikke det, jeg må virkelig ta og spare på alt sammen. Det... Og akkurat i det blir dag, så finner jeg faktisk to edderkopper. Jeg ser dem der, jeg så dem borte der nå. Altså, en natt var jeg i 10 minutter, og jeg har seriøst gått rundt i 10 minutter og prøvd å funne... Hvor var det med vann? De sto her. Jeg så dem, jeg lover, jeg så dem. De var her. Ikke se at de despawnet eller sånn. Nei! Seriøst, det var at jeg lover det var to edderkopper her. Det var at, nei! Hvor var det, de er sikkert døva. Jeg lover dem, nei! Hvorfor, nei! Noe som jeg akkurat fant dem også. Søren altså. De må, kan ikke bare forsvinne. Hallo, kom tilbake. Kom og ta meg. Jeg er ikke gira på dette, jeg er ikke gira. Kanskje de gikk ned her, de kan ikke gå så fort, vet du. Her er en heks. Brønn. Men nei, det der var dumt altså, det der var teit. Ikke poisne meg, ikke poisne meg, ikke dueler, ikke dueler. Slowness, ok, det var fint. Men, sikkert poisne selvfølgelig. Da får vi ikke fullført den i alle fall episoden her, men jeg har gjort ekstremt masse episoder her. Ikke sånn utspredt utover mange ting, men jeg har gjort veldig masse. Så jeg tenker jeg må avslutte episoden her og fortsette på Farmen neste episode, som kommer på lørdagen. Jeg får basically bare vent. Så jeg må si tusen takk for å stoppe episoden her. Det var veldig hyggelig. Kan vise litt hvor langt det har kommet. Vi har kommet så langt. Det skal være kua og sånn hele pakket oppi her. Så det går gjennom. Så det er sånn det blir superkult. Så jeg må si tusen takk for å stoppe episoden her. Det har vært veldig hyggelig å spille Zoon. Så jeg må ha rekordet sikkert i sånn en time nå. Nærmere av det. Så jeg håper virkelig at du likte den selv. Ta gjerne og klikk på en tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Ta gjerne og fortell den til vennene dine hvis de liker Zoon eller Survival Minecraft. Hvis du ikke likte den, så gjerne ta og fortell den til meg, for jeg ønsker svært gjerne å bli bedre på YouTube og generelt innhold og gameplay og hele pakka der. Så får dere ha en riktig god dag videre. Husk å følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Dere finner linka i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra!